Og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. Endelig tid for en ny video, og denne gangen en litt sånn chill, rolig, koselig video, tenkte jeg. I dag er det lørdag, jeg har ingen planer, jeg skal bare være hjemme, gjøre noe, I don't know what to do. Så jeg tenkte bare å filme liksom en rolig lørdag. Før vi går videre i denne videoen her, så må du ikke glemme å abonnere på kanalen min, det kan du gjøre under her. Husk også å trykke på bjella ved siden av for å bli en del av VIP-skåden min her på YouTube. Da får du varsler hver eneste gang jeg legger et video, og det vil du ikke gå glipp av. Klokken er nå 18.10. Lucifer, han har akkurat bæsja. Han har jo langt hår. Så dere kan jo tenke dere, noen ganger når han går på do, så går det litt gærent. Så noen ganger så må jeg vaske rumpa hans. Det måtte jeg gjøre i dag. Litt av min lørdag. Jeg har fortsatt ikke sofa, som dere ser. Det irriterer meg. Det har gått 7 uker nå. Jeg har vært uten sofa her hjemme i 7 uker. Jeg holder på å gå på veggen. Det er liksom sånn, jeg jobber hjemme. Jeg er veldig mye hjemme, fordi jobben min foregår i denne leiligheten her. Det er her jeg liksom tilbringer mest tid. Og når jeg ikke har sofa, så har ikke jeg noe sted å være annet enn i senga mi. Jeg kan jo sitte her også på det typ kontoret mitt, men det er ikke digg å sitte sånn i en hel dag og spise og gjøre alt bare her liksom. Så det blir jo til at jeg ligger i senga hele dagen. Og det er ikke akkurat så veldig bra, fordi da får jeg ikke sove om natta, og døgnrytmen min blir fucka. Så den sofaen må komme nå før jeg blir deprimert på ordentlig liksom. Sminka meg i dag, det pleier jeg ikke å gjøre hvis jeg bare skal være hjemme en dag. Men jeg har hatt besøk av en gutt som også driver med YouTube, så vi har filmet video. Så det kommer jo ut på YouTube det også. De videoene jeg filmet i dag, altså jeg var svett da vi var ferdige. Fordi jeg delte ting som jeg aldri trodde jeg kom til å dele på YouTube. Og jeg sa ting som jeg aldri trodde jeg skulle si i disse videoene her. Det er bare å følge med på de. Jeg tenkte å lage meg noe mat. Jeg aner ikke hva jeg skal lage. Det er så kjedelig å lage mat. Det er derfor jeg spiser så dårlig når jeg bor alene og er alene. Det er dødskjedelig å sitte og lage middag til meg selv. Og kun meg selv. Men først, la oss lage litt iskaffe. Denne her er helt fantastisk. Det eneste man trenger er melk. Nam nam. Hater du også saccosekkene like mye som meg? Ser ikke sånn ut. Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? Cause in the echo of your silence, I only hear what's best for me. Yeah, in the echo of your silence. Cutie! Nå skammer jeg meg over meg selv. Jeg er så taper. Jeg føler meg egentlig så lat og så ensom og så deprimert. Jeg har kommet frem til at jeg bare skal steke meg en pizza og ikke lage mat. Why? Isabel, hvorfor kan du ikke bare lage deg en ordentlig god mat? Fordi jeg gidder ikke. Sint på meg selv fordi at jeg ikke gidder ikke gjøre noe. Helt ærlig, så tror jeg at jeg kommer til å få det bedre med meg selv hvis jeg faktisk liksom lager mat, trener, når jeg ikke har noen ting å gjøre. Men jeg bare liksom, jeg gidder ikke. Er det flere som har det sånn? Og hvordan kan jeg bli kvitt det og få motivasjon? Imens pizzaen står i ovnen, tenkte jeg å prøve noe jeg har tenkt på veldig lenge. Å lage fake freckles. Altså, er jeg den eneste som har helt dilla på de filterne på Instagram, hvor man får sånne fregner? Jeg har typ lyst på ekte fregner når jeg liksom, det er det eneste jeg legger ut nå om dagen. Så jeg skal prøve å lage fregner på meg selv. Jeg skal prøve å gjøre meg selv om til et Instagram-filter. Det jeg har å by på, det er brynsgelé fra Anastasia. Jeg håper at det her funker. Hva skal jeg påføre med? Skal jeg bare prøve? Fordi den her er ganske sånn tynn. Så jeg kan liksom duppe den ned i, og så kan jeg gjøre sånn her. Det kom jo litt. Mer. Men hvor mye skal man ta? Det er jo ganske mange fregner på
Oi. Nei, da fikk jeg en sånn skikkelig svær enn der. Nei, jeg skulle ikke tatt i panna. Det er sånn typisk meg å liksom bare begynne å ta alt for mye. Tommel opp hvis dere likte det. Hallo, se da! Er det noe jeg skal ha fotoshoot? Ok, la meg prøve å ha en liten fotoshoot og se om jeg kan legge ut et bilde på Instagram. Oh my god, jeg har nesten glemt det aller viktigste. Settingspray! Vi vil jo at disse fregnene skal vare livet ut! Ok, så imens jeg venter på pizza og sånn, så skal jeg prøve å fikse meg litt sånn. Og så skal jeg ha en liten sånn fotoshoot. Looken. Og jeg tenkte å prøve å ta noen kule bilder, eller selfies. Og jeg gadd ikke å krølle hele håret. Jeg gadd ikke å krølle bak, fordi man ser jo bare foran på bilder. Fotoshoot for meg selv, og så glemte jeg nesten at pizzaen var i ovnen, så det var liksom akkurat på siste liten. Nå skal jeg kose meg med pizza, og så skal jeg se gjennom bildene jeg tok, og så tenkte jeg faktisk å vise dere hvordan jeg redigerer bildene mine. Det har jeg aldri vist før, tror jeg. Nei! Den er min! Du har drikket der borte, du Lucifer. Nei! Han har hodet nedi. Da var jeg mett. Så jeg skal begynne å redigere noen bilder, og selvfølgelig vise dere alt jeg gjør. Jeg tror egentlig det er veldig mange som tror at jeg redigerer bilder mye mer enn det jeg egentlig gjør. Jeg bruker som oftest egentlig bare én app, og det er en app som heter Colortone. Så bruker jeg noen ganger Perfect 365, og den er bare sånn til å fjerne liksom mørke poser og liksom sånne ting hvis jeg vil det, men det er veldig sjeldent jeg faktisk bruker den, eller hvis jeg har en kvise som jeg vil fjerne, så bruker jeg den. Nå starter vi med redigeringen. Det første jeg gjør, det er selvfølgelig å gå inn på appen, så velger jeg ut bildene, alle bildene som jeg synes er de fineste på en måte. Så jeg synes egentlig ingen av disse med svart, den svarte genseren var så veldig fine. Jeg likte de her hvor det ble litt sånn lilla farge inni. Og så markerer jeg alle de. Så vi kan ta det. Og her pleier jeg egentlig å markere bare alle som har potensiale. Så importerer jeg alle de over til appen. Og ser om det er verdt å redigere eller ikke. Jeg tror det er noen her som er enda finere. Så da, jeg pleier å bruke det filteret, en av disse to her. Det kommer an på hva slags bilde det er, på en måte. Begge de to var egentlig ganske fine. Kanskje jeg kan ta den, men ta ned styrken der. Sånn. Så pleier jeg å ta litt kontrast. Pleier jeg å gjøre bildet litt kaldere, slik at det ikke blir sånn gult. Og så sharpen litt grann. Og litt sånn. Så ser dere. Før, etter. Før, etter. Jeg trodde jeg hadde tatt litt flere finere bilder enn det jeg egentlig har, herregud. Jeg vil legge et bilde. Ok, nå på dette bildet her så ser vi at det må nesten bli det filtret her. Før, etter. Før, etter. Og det er egentlig sånn jeg redigerer bildene mine. Ok, så det er litt senere. Jeg har egentlig bare sittet i den
forferdelige sakkosekken der og sett på litt YouTube-videoer og sånn. Jeg hater meg selv for at jeg er hjemme en lørdagskveld. Hva er det som skjer? Helt ærlig så er det fordi jeg ikke har venner. Neida, jeg har det. Jeg fikk faktisk spørsmål i stad om jeg ville bli med på en fest på Majorstua. Jeg tenkte sånn, ok, jeg kan svare og spørre om de fortsatt er der, fordi jeg kjeder meg og det er lørdag. I wanna do something! Men hun har ikke svart enda. Og nå er klokka 9:30, så jeg tenker at det begynner å bli litt sent. Jeg gidder på å dra ut nå, liksom. Nå vet jeg hva jeg skal gjøre. Jeg skal vente litt, bare sånn en halvtime til, med å fjerne sminka. Og i mellomtiden nå så kan jeg jobbe litt. Jeg har faktisk et samarbeid som jeg er nødt til å filme denne måneden her. Så hvorfor ikke bare gjøre det i dag, sånn at jeg er ferdig med det? Dette her er faktisk også det jeg synes er det beste med jobben min. Det er at jeg kan jobbe når jeg vil. Altså, nå er det lørdag kveld, og jeg har ikke noe å gjøre. Så da velger jeg å jobbe og gjøre noe med tiden min. Være min egen sjef og jobbe når jeg vil. For å fortelle dere... Nei, det var dårlig. Hallo alle sammen, jeg tenkte bare å stikke kjapt innom for å fortelle dere om... Nei, hvorfor sa jeg det samme? Da var det gjort. Det tok lengre tid enn jeg trodde. Jeg tror jeg sitter og filmer både til YouTube-samarbeid og dette her. Altså, 4 forskjellige videoer. Klokken er sånn 9:45, og jeg tenker at vi... Akkurat nå så er Lucifer veldig leken. Han har en sånn raptus, er det det heter akkurat nå? Lek litt med han hvis han blir litt sliten for natta. Meg litt på skinnet. For å vise dere min kveldsrutine. Fjerne alt av ubehagelige ting jeg har på meg. Blant annet sminke og hårspray. Hei! Stakkars, min fremtidige mann. Au. Åh, altså det her er så rett bedre enn sex. Fjerne vipper, det er en så fantastisk følelse. Jeg pleier alltid å starte med sminkefjernerservietter. Jeg vet at ikke det er bra for huden og sånt, men... Så pleier jeg å bruke den oljen her, bare på en sånn pad, og så tar jeg bare det rundt i ansiktet, og denne her fjerner også sminke, pluss at det er liksom oljetyp. Og så skal jeg hoppe i dusjen, vaske håret og vaske kroppen. Det tror jeg ikke dere har så veldig lyst til å se på akkurat nå. Ta-da! Hvor rask er jeg i dusjen? Ja, det er en time senere. Smører jeg meg selvfølgelig. Herregud, jeg er så bleik i trynet. Ok, siden jeg er så bleik i trynet, så tenker jeg å bruke denne. Så da bare blander jeg det i fuktighetskremen min. Og så får vi håpe at jeg blir litt brun. Leave-in cream. Ok, så nå har klokken blitt 11 på kvelden, og jeg tenkte å bare lage meg noe kveldsmat. Og til kveldsmat i dag, sjokopops! Håper jeg dere likte denne videoen her. Husk å abonnere på kanalen min, trykk på bjella ved siden av for å bli en del av VIP-skoden min her på YouTube. Da får varsel hver eneste gang jeg legger ut video. Dere får i hvert fall se meg på det styggeste da. Og det beste. Så dere burde sette pris på det. Da snakkes vi veldig snart i min neste video her på kanalen. Husk å gi meg en tommel opp hvis du likte dagens video. Og så ses vi veldig snart igjen. Ha det!